Da er vi klare. Oppgjøres time. Vi har fått med oss Christian Thorstvedt. Gir at han er en habil FIFA-spiller og kommer til å knuse meg, så jeg er veldig spent på hvor lista ligger. Det er jeg også veldig spent på. Og jeg, så du står inne på at jeg kan dra den? At jeg legger favorittstempelet på deg allerede? Nei, det gjør jeg ikke. Det er helt klart du som er. Er du giret på å se mer av det her? Sjekk ut tv2.no/varommet for mer sprell hver eneste runde, hver eneste tirsdag. Nå er vi klare. Lykke til. Måtte vi vinne. Lykke til. Ser vi en 4... Nei, vi ser en... Man prøver å analysere såpass allerede, ja. Jeg må komme i gang her. Det var mye rom plutselig. Har du knekt koden på metaen i år, da? Nei, jeg har ikke spilt nok, ass. Ut fra langt hold. Det er min anbefaling. Så nå skal du bare få meg til å skite? Nei, det er bedre. Det er uten å kødde. Prøv å hjelpe deg, bro. Sånn her, det er liksom. Ok. Hvor teknisk skal du være nå? Det går jo ikke med Kane, da. Nei. Skal jeg chippe deg? Jeg gjør det. Det går ikke. Jeg gjør det. Ja da! Ok, greit. Mitt største mål i dag... Jeg skal vente til det faktisk skjer. Åja, såpass. Jeg savner, så det er noe skill moves, altså. Ja, det er greit. Jeg skal inn til Ødda. Ja, herregud, jeg har Ødegård. Han er 5. Kom da. Ok, da. Asj, ok. Hadde vel fortjent en ekstra stjerne du også? Jeg vet ikke hva, jeg tror jeg har 2-star eller noe sånt. Det er vel meget fortjent også. Nja, jeg ble sølv da, jeg var ganske skuffet da. Det var ikke så smart. Ja, nå må du falle av du da! Der ja! Nei, jeg så red time jeg den der! Harry Kane countering, det ble vanskelig. Oi, eller? Ok! Hæ, hva skjedde det? Jeg fikk en telefon her og skru av. Nei, du lempet bare opp i krøsset. Det var ikke noe større deal enn det. Åja, ok. Få se litt Ødda skills da. Nei! Det skjer. Ok. Åh, Saka. Vil han få ballen? Nei, det vil han ikke. Nå må du slutte med den skytingen. Jeg kødder ikke, det er det som er best i år. Det er det du snakker om. Fy fuck. Du ser hva jeg mener. Jeg ser hva du mener, ja. Men ballen må inn, da. Herregud, det blir for mye, vet du. Det blir for mye. Leser deg, bro! Det er så lett å lese, også, vet du. Det er så... Sett den på plass, vet du. Avslutning. Straffe, ja. Stemmer. Ja. Det hadde jo vært gøy hvis du hadde fått en scoring. Oi, nå snakker du så sympatisk som om jeg er liksom første gang jeg spiller FIFA. Du er god når du kommer til spilloppbygging, altså. Det var ikke takk. Sympatisk, det var bare en anerkjennelse. Oi, det er straffe i hvert fall. Det er jo ikke straffe. Og så, jeg bytte nøyaktig. Det er det første involvering, altså. Her skal vi til VAR. Det er jo rett på ball! Nei, ja, men jeg er revd av på straffer. Oi, har han svart hår på deg nå? Du ser ikke pilen min, gjør du det? Jo, jeg ser at du skal til høyre nå. Nei, det gjør du ikke, jeg gjør det faktisk ikke. Ja, du ser jo på hodet, ja, selvfølgelig hodet, ja. Fuck. Nei, nå har jeg brukt for lang tid. Nei, jeg brukte for lang tid, og da... Det der er ikke greit, vet du. Ja, men altså, jeg trykker sin knapp, jeg rørte sin knapp. Det er nydelig at det der ble for eviget. Hugo Lloris, Erik Thorstvedt. Hvem er den beste Tottenham-keeperen? Erik Thorstvedt kommer ikke inn blant topp 10 engang, så det er jo ganske enkelt. Du er så grov mot faren din. Ja, apropos FIFA, faren din var på coveret. Skal du ta over snart? Nei, det hadde vært fett, men det tror jeg langt frem i tid. Du får lov til å fokusere. Du ser litt skills nå. Åh, der er jeg! Nei! Vet du hva? Nå skal du få lov. 1-1. Ekstra tid? Ikke si sånn, nå skal du få lov, for det var dårlig. Så du jeg dro opp vekk? Det var dårlig, ja. Jeg dro opp vekk, men vi har ekstra tid. Åja, nei, men jeg skal ikke ha sånn, da skår jeg selvmål, jeg skal ikke ha noe sånn sympatisk, takk. Ok, kjør da, lykke til. Lykke til, altså for meg så har det på en måte ingen betydning om jeg taper. For jeg er jo tross alt underdog her. Du kan få dobbelt kontakt og spek da, du kan få... Profesjonell fotballspiller og e-sportspiller. Det var sjukt. Der ja! Nei! PP er ubrukelig. Da har vi. Men det er Thomas. Kom igjen da, Juri. Kom igjen da! Nei!
Nei, den passningen. Men hvordan klarer han å slå en sånn passning? R1-L1. Da kjører jeg hvert innlegg da. Det var ikke så smart. Å nei. Ok, takk. Spill da. Nei. Men det som er da, er du en som choker de mulighetene her, eller setter du de i nota? Trenger ikke så mange muligheter, jeg. Nei, det er akkurat det. Det her snur vi. Det er null stress. Jeg liker å jage. Du kan begynne å leve med litt bakfall, jeg. Ah, ok da. Føler meg ikke så komfortabel. Nå spiller du som en e-sportspiller, faktisk. Det her er en god søknad til Gakes. Jinx er det den. Her, ja. Det er videre. Åh, her er Ødda. Det er Ødda. Vent da. Der, ja. Kulpakke. Du hørte jeg velte det? Ja, det var sterkt. Takk. Jeg kjører kun på FIFA. Det er ikke usannsynlig at Ødegaard drar opp det der. 1-1 mot Nederland borte, så drar han fram igjen. Åh, da hadde det vært jubel i Oslos gater. Nei. Oi. Det funker jo ikke. Kane, vet du, har gått ut på dato. Åh, igjen. Det hadde blitt for dumt. Og Ødda, venstrebeinet. Nei, ikke høyre bein ditt, da. Nei, offside-felle. Shit. Her kommer chip. Ja. Jeg hyller forsøket, det gjør jeg. Nei, men hva i alle dager? Ja, ok. Ødda. Renn opp. Åh! Gjør det igjen, da. Nei, da gjør jeg den her. Men herregud. Se på det, og så får du den igjen. Og igjen. Kom her, gang. Jeg skyter. Nei, sett meg, Ødegaard! Jeg er jo treig, jo. Aaaaaah! Altså, hva skjer med Leno i dag? Eller hva skjer med Kane? Ja, det kan du også se. Med North Corner. Med målet. Hva skjer med Kane? Det tror jeg er det som er konklusjonen. Oi da, det her går ikke. Ok, jeg tar det tilbake igjen. Altså, Leno, han... Hva skjer med Leno? Ja, hva skjer med Leno, ja. Nei! Åh! Jeg spilte den forrige formasjonen min nå. En kommer til å være på jobb nå. Nei. Åh, få på et innlegg på Kane, da. Første tolpe der. Nei, det er fint, da. Det er målet, det. Åh! Ja, jeg kan ikke tape det her nå. Så gjelder det ikke at jeg gifta meg med golden i sted. En corner-mål hadde jo vært klasse. Ja, det orker jeg ikke. Å, du er den typen, nesten. Hei, markere da. Laiba, hæ? Neste kaptein på banen. Se den kontering-styrken din. Herregud, det har vært meget pakka. Oi. Tror vi sier takk for kampen på den, jeg. Det er faktisk godt. Den er fin. Oi, redd da. Ja, se her da. Chip da. Eller det. Ok, det er faktisk bra gjort. Den skal du få. Oi! Det er ikke rask nok. Oversetter litt av den fotballforståelsen din i virkeligheten, ja. Det er det keeper allerede. Oi, ja, ok. Nei, men det er det da. Hugo. Står du tilbake da faren din er dårligere enn? Nei, det er nesten så jeg gjør det. Hun chipper da. Kom ut da. Nei! Oi. Det er straffet. Den er tung, den. Aldri. Det er totalt uaktuelt. Bra spill. Hva skal du få? Du spør for mye dumme spørsmål. Ja, men det er akkurat det. Da ble jeg ufokuset. FIFA er... Det er bare mindless, faktisk. Oi! Men jeg tror vi bare stopper med det. Der. Åh, er du klar? Ok, da skjønner jeg hva du mener. Nå kommer det jeg skulle si i sted. Hva kan jeg telle til? Jeg kan telle til 5. 1, 2, 3, 4, 5. Du kan telle til 5. Det blir for dumt. Åh.
Nej, det går inte. För nu har jag varit ute och nu har jag bara jag tänkt kampen färdig liksom bara spela för grej och kan lite låta mig få en scoring bara för att visa att det kan liksom. Ja, grejt. Då kan jag göra samma som för förra matchen. Nej. Så blåser jag. Ja. Uansett, Christian, tusen tack för kampen. Tack för att du ställde upp och lycka till vidare med säsongen din. Tack för det. Jämnt uppgör. Jag syns du imponerade. Alltså lite injustering på sista tredjedel så är det. Tack för kampen. Okej. Okay. Tack för kampen. Ska in och se på lite YouTube-klipp av dig så kan jag kanske lära lite. Ja, tack.